Velkommen til Mannegruppa Ottar podcast. Og i dag den 24. oktober så har vi valgt å ha en slags ekstra sending. Ja. Altså det er fælt å kalle det for en ekstra sending, men dette her er jo en nyhet som vi rett og slett ikke kunne vente til søndagen med å snakke om. Det er absolutt helt nødvendig. Og det er snakk om i dag er jo det at Mannegruppa Ottar på Facebook har faktisk blitt lagt ned av Facebook. Jeg sto faktisk opp i dag tidlig, og da våkna jeg til at jeg var logget av Facebook, faktisk. Og så sto det en beskjed når jeg fikk logget på Facebook igjen. Og der sto det «Your group has been permanently deleted». Så sto det også på norsk under «Mannegruppa Ottar har blitt permanent slettet på grunn av brudd på Facebooks betingelser og standarder». Vi vil sikre at Facebook fortsetter å være et trygt sted der alle kan føle seg velkomne. Og da i dag så har jeg fått med Jan Kåre Undrum. Heisan. Også kjent som Daddy. Ja. Og du har jo blitt nesten fast inventar her du nå på podcasten, Jan Kåre. Du, da jeg setter stor pris på at jeg får lov til å være med. Det er veldig spennende, det er gøy og det er noe jeg virkelig trives med å gjøre. Ja, og du er jo veldig flink til å prate for deg, og det er jo en av grunnene til at vi alltid tar deg med når det er viktige temaer. Du er jo et par år eldre enn meg, og du er en reflektert person, og jeg føler at det du har å komme med, det er alltid veldig nyttig for både meg og for de som hører på å få med seg. Og ja, da er det jo veldig... hvertfall ikke noe unntak i dag. Nei, det er veldig hyggelig å høre, og jeg ble veldig sjokkert når den nyheten her kom. Og jeg må si at jeg har brukt mye av dagen til å gå gjennom kommentarfelter, prøve å puste litt, lese, og så gjøre opp litt tanker hva det her egentlig sier om oss, både som personer og samfunn, og litt om den, ja, om ytringsfriheten og de tingene vi skal prate om nå. Ja, for det her er jo poenget da, altså, å kneble da 72 000 menn som har en privat lokka gruppe, å stenge oss da, det jeg mener er et stort, stort, stort skritt tilbake for ytringsfriheten i Norge, som har blitt kjempet veldig hardt for at vi skal få lov å ha i første omgang rundt omkring i verden. Det er akkurat det det er. Det har vært, det var litt av grunnen til at jeg satt og brukte mye tid på å lese i dag, fordi de har jo haglet rundt om i kommentarfelter på for eksempel VG, forskjellige tråder på Facebook, og jeg ser jo at det er et stort spenn i kommentarene. Det som skremmer meg litt, det er hvor lett mennesker tar på at enkelte grupper blir tia. Ja. Fordi vi, demokratiet vårt, som vi på en måte liker å fremheve, som vi har nytt godt av i alle år, som gjør at vi er ledende innenfor menneskeretter, vi er sett på utad når det kommer til alt fra korrupsjon til det å hjelpe mennesker som har dårlig fungerende land, så ser vi klart og tydelig at mennesker tar fryktelig lett på overtramp i eget land. Ja. Og da tenker jeg at det er et tankekors for hvordan vårt eget samfunn utvikler seg. Det går veldig i feil retning, og vi skal jo bevege oss mye dypere inn i det med ytringsfrihet, demokrati og litt om mannssaken, for det her er jo ting som skjer med mannegrupper og veldig sjelden med kvinnegrupper. Mm. Vi skal bevege oss langt inn i de territoriumene der, men først så er det et par ting jeg vil gå gjennom før jeg mister mange av dere. For jeg vet jo det at det er flere som hører på i starten enn på slutten, så vi skal i hvert fall gå gjennom litt sånn praktisk informasjon til dere nå som sitter uten mannegruppa, og kvelden begynner å bli veldig trist. Den gjør jo det. Det er jo en veldig artig gruppe, og jeg bruker mye tid der, mye tid på å moderere, men også igjen mye tid på bare å sitte og le av vitser. Ja, det er herlig. Det er fantastisk. Ja, men igjen, hvis du lurer på nå, hva er det som skjer med mannegruppa? Så det beste tipset jeg kan gi deg nå er å gå på mannegruppaottar.com, og der så vil du være updates daglig om hva som skjer. For å ta det veldig kort hva vi har drivet med i dag, så er det at de la jo ned vår mannegruppa Ottar Facebook-gruppe med ca. 72 000 medlemmer. Jeg tror det var 1000 på venteliste også, så vi kan jo si sånn ca. 73 000 medlemmer da. Mm. Den ble lagt ned da natt til den 24. oktober 2019, som er selvfølgelig i dag. Natt til i dag ble den gruppa lagt ned.
Vi åpnet en ny gruppe som vi har hatt fra tidligere, som har vært en backup-gruppe, som allerede hadde 7000 av de eksisterende medlemmene på gruppa. Den åpnet vi igjen for å få mannegruppa opp fort som mulig. Og det som skjedde da var at det gikk noen timer, og den gruppa vokste seg til å bli ca. 13000 medlemmer, og da tok Facebook og la ned den gruppa også. Ja. Og da ba jeg om å få den gruppa manuelt gått igjennom av Facebook for å sjekke innholdet og se om vi kan få lov å beholde den gruppa. Jeg har ikke fått noe svar fra Facebook, så det vi har gjort da at vi har åpnet en tredje gruppe. Så vi gir oss ikke. Så dere som hører på nå, vi kommer ikke til å gi oss på mannegruppa 8R. Så ikke slutt å leite etter mannegruppa 8R på Facebook, men hvis du lurer på hvor du kan finne den offisielle gruppa, så går du på mannegruppa8r.com. Og en ting til som er litt viktig med mannegruppa8r.com, det er jo det at der er et forum, og Facebook, det er jo egentlig bare et forum det også. Altså uten kategorier så er det en stor vegg. Og mannegruppa8r er også en stor vegg som du kan poste ting på. Men hvis vi begynner å bruke forumet på mannegruppa8r.com i stedet for mannegruppa på Facebook, altså jeg sier ikke at vi ikke skal ta vare på Facebook-gruppa når vi får den opp igjen, men husk på det at på et forum på en .com-adresse så er det norske lover som gjelder og ikke Facebook sine retningslinjer. Og norske lover, det er mye mer liberalt enn hva Facebook sine retningslinjer er. Ja, faktisk. Så det er mye mer moro du kan tillate deg å ha på et forum kontra Facebook, da, bare så vi har det i bakhodet. Så til dere som hører på, stikk gjerne inn og sjekk ut forumet vårt på mannegruppa8r.com. Mannegruppa8r.com er altså en side vi har gjort om veldig mye på nylig. Der kommer det masse saker om alt og ingenting, humor og alt mulig. Men det viktigste er at sånne updates, da, status-updates på hva som skjer med gruppa nå som har tatt ned, det kommer der. Men jeg vil også oppfordre alle til å følge oss på de andre sosiale mediene og plattformene vi er på. For mannegruppa er jo ikke bare på Facebook. Vi er for eksempel på YouTube. Der er det jævlig viktig at du går inn nå, og så subscriber du eller abonnerer på mannegruppa 8R på YouTube. For da får du nyheten opp der om hva vi driver med der også. Der kommer det videoer, der kommer det podcaster og alt mulig. Vi er selvfølgelig også på Instagram. Der heter vi alfakrøll mannegruppa. Selvfølgelig kan du følge meg også. Jeg har også en del om mannegruppa på min story på Instagram. Sjekk ut alfakrøll Kaime Y Eriksen med K2SR. Og så er vi på Snapchat, mannegruppa Otar. Vi er egentlig nesten overalt, men vi er også på iTunes og Spotify med podcasten vår, mannegruppa Otar podcast, som du hører på nå. Så vi er ikke bare på Facebook, så ikke få panikk. Og hvis du lurer på hva som er den offisielle gruppa vår, og hvor den, eller hvor lenken til den kommer, så er det på mannegruppa8r.com. Og da tror jeg vi har gått gjennom det. Da skal vi kjøre intromelodien vår som vanlig for å ha på formatet på podcasten mer eller mindre likt som vanlig. Og så skal vi gå mye dypere inn i ytringsfrihet, demokrati, mannesak, kinesiske tilstander som det begynner å bli her til lands og på internett. Det er mye vi skal gå gjennom, mye juicy greier. Hvorfor for eksempel avisene kan tillate seg å trykke karikaturtegninger på forsiden uten at det gjør noen ting, mens når lignende innhold havner i mannegruppa 8R, da skriker alle akkurat som det er verdens verste gjerning. Det er urettferdig, og vi skal gå gjennom det nå etter introen. Kai Eriksen har kanskje vært en av Norges minst populære menn de siste dagene. Han er nemlig grunnleggeren av mannegruppa 8R. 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 Ja, og der får vi litt grann applaus for å kanskje være Norges beste podcast og kanskje den eneste gruppa for menn der ute i Norge. Per i dag så tror jeg nok mannegruppa faktisk er det.
Og det mange av dere som hører på nå, som ikke har tenkt så langt, kanskje ikke vet, er at for mange mennesker der ute, så er mannegruppa 8 år ekstremt viktig. Og da snakker jeg ikke om at det er viktig for deg at tida skal gå fort når du er på dass og driter, liksom. Jeg mener at det finnes mennesker der ute som har store problemer og depresjoner, som bruker mannegruppa for å komme i kontakt med andre, dele problemstillinger, prate om barnefordelingssaker. Mannegruppa er mye mer enn bare en humorgruppe. Den er veldig mye mer. Jeg husker fra den tiden jeg ble kjent med deg, Kai. Ja. Jeg hadde jo så vidt vært innom mannegruppa, fordi jeg kjente noen andre fra fightermiljøet siden jeg driver med det selv. Og så var jeg på trening og ble kjent med deg, og begynte liksom å tenke at, oi, mannegruppa, ja, det er jo egentlig litt kult, og begynte å se litt mer på hva det var. Og det jeg har lagt merke til er det at det, sånn oppmellom når vi har blitt bedre kjent, vi har hengt sammen og sånt nå, så ser jo det at etter en del av disse podcastene og sånt nå, så har jo du fått en del tilbakemelding fra menn i ganske alvorlige og utsatte situasjoner. Altså det har jo vært tilfeller av menn som har tenkt på å avslutte livet sitt, som faktisk har fått hjelp via mannegruppa. Det skal man ikke ta så lett på, fordi veldig mange nå, når jeg har sett det og sett i dag, de ler litt av det, og herregud, det er en gjeng med duster og sånne ting. Virkeligheten er ganske annerledes enn det. Det var 72 000 menn, større enn det norske militæret. Vi prater om et ganske godt utvalg av den norske mannlige befolkningen. Ja, vi er større enn veldig mange byer i Norge. Ja, og det betyr jo også at hvis du tar et så stort antall mennesker, så vil du ha et godt snitt av, kall det den jevne norske mannen. Det å henge ut den jevne norske mannen på den måten som gjøres med mannegruppa, sånn som i løpet av dagen i kommentarfeltet og sånt, og det er arrogant, og det vitner om, jeg synes det vitner om lite innsikt, ja. Og det skremmer meg litt, Anne, at mennesker så lett, altså de tar så lett på at vi bare knebler en så stor gruppe mennesker. Ja. Vi er like viktige, som for eksempel kvinnene. Vi er alle like viktige, og da kan vi ikke utelukke en gruppe. Nei, og det litt rare da med mannegruppa er jo at mange mennesker, eller nesten alle her til lands, har en mening om mannegruppa. Og etter min erfaring da, så er den litt sånn delt i midten. Du har cirka sånn 50% som synes at vi er noen jævla rassøl, og så har du 50% som er superfans av hva vi driver med. Og vi driver med mye rart. Alt fra podcaster til YouTube-klipp, til humor, til innsamlingsaksjoner i millionklassen, til kreftsyke barn. Vi gjør veldig mye. Men de som er liksom haters, de har fått tegnet et bilde av hvordan vi er i media. Og det bildet er jo tegnet basert på hva noen enkelte har ytret. Altså disse hatkommentarene mot for eksempel Anne Marie, eller Utøya-vitsen og sånt. Altså, mange av de tingene her er jo ting som enkeltindivider på mannegruppa har ytret, og det betyr jo ikke at 72 000 stykker synes at Anne Marie burde vært skadeskutt, eller hva det sto for noe på den vitsen. Nei. Jeg tror ikke engang den personen som skrev den vitsen mente at hun burde vært skadeskutt. Det var bare en jævla dårlig vits. Han er en av få som har så jævla dårlig humor, selv på mannegruppa 8 år. Men når man tar den vitsen og poster, så får hele gruppa det stempelet tredd over huet som en lue. Ja, og så tenker jeg det at når man sitter litt sånn for seg selv, og kanskje tror at man har finnet en litt sånn artig strofe, eller man sitter sammen med en kompis og sier et eller annet, og så ler man kanskje, fordi altså, det er mye rundt omstendene som gjør at man synes det var litt artig akkurat der og da. Og så poster man det, og så viser det seg at nei, det er kanskje ikke så veldig artig. Jeg ser daglig ting på Facebook som er langt verre enn det. Jeg også. Og som skremmer meg mye mer. Men også når jeg leser VG og kommentarfeltene der, det har vært gøy å følge litt med faktisk etter det siste. Vi hadde jo en podcast rundt det her med den hetsen som vi kalte rundt Lan Marie. MDG-hetsen. Ja, og det er liksom, når jeg leser kommentarfeltene i for eksempel VG, altså hvorfor er ikke dem et fokus? For der skrives det fryktelig mye stygt.
Ja, jeg vil jo påstå at avisene har jo et større problem med hets enn hva mannegruppa har. Det er en grunn til at VG sitt kommentarfelt er stengt på natta. Ikke sant. Så trollene, de er overalt. De er overalt. Ikke bare på mannegruppa 8 her, da mener jeg overalt. De er i klasserommet til barna dine. Ja. De er selvfølgelig på Snapchat, på alle sosiale medier, ikke bare på mannegruppa 8 her. Så det med mobbing, det er et problem som vi må ta i fellesskap og... Hva skal jeg si? Alle må gå inn i seg selv, og alle må ta det med sine barn, og ta det med de rundt seg, i stedet for å peke finger på en gruppe, for det at der har det forekommet stygge vitser. Ja. For stygge vitser, de forekommer overalt, de forekommer i store fri, uten at det er internett blandet inn, de forekommer på nettet i alle mulige former, til og med noen ganger i bøker, så jeg tenker sånn, slutt å peke finger på mannegruppa, se mannegruppa for hva det er. Vi er en gruppe med menn. Noen har syk humor. De aller fleste er helt normale. Noen har veldig kjedelig humor. Men ja, som jeg sa, de aller fleste er jævla normale folk. Jeg jobber jo i fengsel. Og jeg kan si så mye som at humoren vår er til tider drøy. Det er rett og slett en måte å overleve på. Fordi at det er en galgenhumor. Ja. Når man jobber i et sånt miljø, så... opplever du ganske traumatiske ting, og en av måtene å takle det for å få et utløp på er også da humor. Selvfølgelig. Og vi er jo veldig bevisst på det, fordi at, og det er jo ikke noe humor vi kanskje alltid bruker blant andre, fordi vi vet at den er drøy, men for oss så handler det rett og slett om å kanskje en eller annen form for moralsk rettesnor, fordi at det gir deg en eller annen form for utløp. Jeg tror også at veldig mye av den humoren som er i mannegruppa, det handler om at det kommer inn menn i en lukka gruppe som vi pratet om, og så blir det på en måte et fora hvor du kan få lov å raljere litt, du kan få være litt barnslig, du kan få være litt guttung igjen. For det mange glemmer er at det faktisk er en privat lukka gruppe. Ja, det er akkurat det det er. Og hvis noen da kommer utenfra og forteller hva vi skal ha inne på vår private lukka, av Facebook-gruppe, så blir det litt som jeg skal gå inn i stua til naboen og fortelle hvor han skal ha TV-en plassert. Jeg kan huske veldig godt, for mye av dette startet jo den gangen rundt disse babyvitsene og barnevitsene. Ja, det er riktig. Og jeg kan altså huske tilbake til jeg var i starten av 20-årene. Allerede da var jo en del av de babyvitsene til stede. Jeg husker vi var på et vorspiel en gang hvor de ble nevnt, og folk lo så de grein. Jeg har vært på noe sånt, ja. Vi alle har vel det. Og det er liksom ingen som på en måte av de menneskene den gangen som jeg så på som mennesker som var mennesker med dårlige verdier. Altså det var rett og slett bare humor. Og sånn som når vi henger sammen, så vår humor kan jo til tider være fryktelig drøy også mellom Kai. Ja. Men jeg må jo også si det, jeg tenkte litt på det i stedet jeg satt og kjørte ned til treninga, så tenkte jeg på det at du er kanskje en av de mannfolka jeg kjenner som jeg ser på som virkelig mann, altså. Virkelig mann, fordi ikke bare er du også mann i måten, og du er alfahan i måten du ter deg på, men det som slår meg aller mest, det er verdiene dine. Det er alt hva du viser med måten du er med medmenneske på, måten du er med familien din på. Måten du har møtt meg og min familie på når vi har kommet hit, og det er liksom litt av den standarden jeg setter når jeg ser på hva jeg kaller for en mann. Det er å ha alle disse egenskapene, og så blir jeg litt provosert når jeg ser at du står i dette medietrykket, all den kritikken, og jeg kjenner deg på den måten jeg gjør, fordi du har et vanvittig godt verdisett. Du er feminist, virkelig en feminist, uten at du aldri sier det selv. Ja, på en måte, altså i hvert fall hvis feminist vil si å kjempe for likestilling og... Ikke sant. Og jeg, bare for å få en ting opp på bordet, jeg er ikke sånn som kun kjemper for menns rettigheter, jeg. Nei, du er ikke det. De punktene hvor kvinner ligger bakpå, der er jeg veldig verbal med å si det. Ja, det er du. Men jeg mener at når det gjelder likestilling i Norge... Og i verden, så må vi bare slutte å se inn i vår lille boble, så må vi se ut i verden, for det er ganske mange land der ute som har store utfordringer på likestillingsfronten. Det er akkurat det der, og så tenker jeg noe så at når du tar den humoren som du og meg har oss mellom, skal det på en måte ødelegge alt det du står for? Altså, det er humor. Ja. Det er ikke noe vondt ment, og når vi har sittet kødda, jeg tror vel aldri at du... mener noe av det du sier med den humoren som kan være drøy, for jeg vet jo hvem du er,
Og ja. Jeg tror også du et godt eksempel på 90% av mennene i mannegruppa 8 år. Ja. Og all de jeg har møtt når vi var på båttur, altså det jeg møter rundt med, de aller fleste menn er på den måten, ikke ja. Sant? Og så blir man stigmatisert. Og det klart, dette selger. Det her selger jo masse aviser, masse ja, spalteplass. Og det har gjort oss ekstremt svære også, som en gruppe. Ikke sant? Så, men det som mange glemmer da, når de leser en sånn vits på trykk, det er jo det at den vitsen var jo aldri ment for å komme på trykk. Nei, det var ikke det. La oss si at vi to setter oss i en bil, og så skal vi kjøre roadtrip til et eller annet sted for å gjøre et eller annet, for eksempel se et kampsportstevne eller dra på kino. Den vitsen jeg hadde fortalt deg i bilen da, eller de damehistoriene jeg hadde fortalt deg i bilen da, oh yes. Hvis du hadde kjørt de på trykk, så hadde jeg virket som et jævla rassøl uansett. Ja, det hadde du også. Ja, og her tror jeg ikke jeg er den eneste, du som hører på nå. Hvis det menneske du har drøyest humor sammen med, hvis dere hadde postet det i tekstform i VG sin forside, eller på VG sin forside, tror du virkelig da at det hadde blitt godt mottatt? Alle mennesker har innimellom ting de sier som ikke er innenfor, men når du sier det i en setting som det ikke er ment for at alle skal høre det, så kan man tillate seg å gå mye lenger. Ja. Mens når du prater da, for eksempel på forsida av VG eller nyttårstalen til kongen, så er det forskjell på hva man, ikke sant, settinger har alt å si, og når det gjelder settinger, så er jo disse vitsene da, som har blitt postet i mannegruppa, de er tatt helt ut av kontekst. Det var ment for en lukk av gruppe med crazy mannfolk, ja. Og så blir det postet på trykk foran barn og voksne og kvinner og eldre på første sida av eller Norges største avis. Mm. Det er helt tatt ut av kontekst. Og det her er jo det som har gjort at mannegruppa har fått det stempelet vårt da. Og det stempelet er vel kanskje også det som har gjort at vi ble lagt ned da natt til 24. oktober, for at i det siste på mannegruppa, så har det faktisk ikke vært så veldig mye drøyt innhold. Nei, det har ikke det. Og jeg slo meg i sted at jeg tror jo at okay, Facebook er en privat, det er jo en privat bedrift. Ja. Men jeg har vanskelig for å tro at Facebook på eget initiativ har gått inn og sagt at nei, nå skal vi plutselig legge ned mannegruppa Otar. Jeg tipper at det her er nok større krefter også som har påvirket Facebook. Det er sikkert altså alt fra politikere til Amnesty var veldig hardt inne rundt det her, Ann-Marie. Folk vil kanskje tenke at det her er en konspirasjon. Nei, vet du hva? Jeg tror at dette her er sånn samfunnsstrukturen vår også er, ikke sant? Altså veldig mye av det som skjer i samfunnet vårt handler jo om påvirkning fra også, av større krefter. Alt fra organisasjoner til bedrifter, sterke privatpersoner som har stor gjennomslagskraft i media, ikke sant? Det vil påvirke hele synergien i samfunnet vårt. Ja. Og jeg tror at det som skjer nå er også et utslag av det. Og jeg tror det er veldig uheldig, fordi det er, jeg tror det sitter krefter bak som ønsker å ha en eller annen form for kontroll i dette her sånn. Ja, og det her som jeg synes er rart er hvis man da begynner å se på de menneskene da, som står bak en slik nedleggelse av kanskje Norges historiens mest omtalte Facebook-gruppe noensinne. Mm. Når man begynner da å se på hvem er det som har et motiv, ikke sant? Det er jo enkleste måten å finne ut av hvem som står bak. Mm. Og nå skal ikke jeg være noen sånn konspirasjonsteoretiker og komme med masse greier, men jeg kan jo si det så enkelt at Miljøpartiet De Grønne, de tror jeg ikke det er. Og her kommer grunnen til at jeg ikke tror det er dem. Hver eneste gang hvor Lan Marie for eksempel blir hetsa, enten om det er hos oss, eller om det er andre steder på internett, så er hun veldig flink til å holde kjeft. Og hun har aldri sagt selv hun er noe offer, men media er veldig flinke til å lage hun til å bli et offer. For media er veldig venstrevridd politisk. Ja, det er det. Og hver gang hun kommer i avisen for å bli hetsa, så får hun det som vi kaller for sympatistemmer. Og det er noe som gjør MDG større. Og derfor så tror jeg ikke at MDG har med en finger i spillet for å få oss nedlagt. Jeg tror at vi gjør dem større. Mange vil også si at jeg har sikkert Sofie Elise og sånt nå, men dere må ikke begynne å dra hun igjennom dette, for at Sofie Elise, hver gang hun har blitt nevnt i mannegruppa 8, så genererer vi millioner av trykk på hennes blogg og på hennes podcaster og alt mulig, så når vi nevner hun, og hun kommer i media av de grunner, eller uansett hva hun kommer i media over, så genererer det trykk som igjen gir hun inntekt. Så hun har heller ikke motiv. Jeg tror hun eller ville, hvis hun kunne valgt, så hadde hun valgt at vi er her.
Så, det, så, det, så det er nok ingen av disse bloggerne, og det er nok ingen, i hvert fall ikke MDG, og da kan man begynne å lure på hvem er det? Og der har jeg gjort meg noen sånne tanker. For det er jo sånn at når vi sitter og leser aviser, så leser jo vi at mannegruppa Ottar, det er noen slemme svin som bare hetser og kommer med grove vitser, og det, det, det står jo til og med i VG i dag, kommer dere til å savne den gjengen her? Det er liksom sånn litt ironisk da. Og så var det innlegget om at vi var lagt ned og hele pakka. Og da tenker jeg sånn, hele samfunnet, eller det norske samfunnet, har jo bare blitt enige om at vi er assholes. Mm. Og jeg tror ikke det er at det er et automatisk script som har lagt oss ned. Det er ikke en algoritme som har lagt oss ned. Nei. Her er det noen i Facebook-ledelsen som bare har fått nok, som har tenkt, vet du hva? Nå tar vi dette her i egne hender. Nå gjør vi det manuelt. Nå stenger vi gruppa. Og vi gjør det så enkelt som å skrive at det er på grunn av de bryter retningslinjene våre. Ja, det, det er jeg overbevist om. Men en liten ting når du er inne på den tråden her. Jeg husker jo godt, vi hadde jo en podcast rundt her med Anne-Marie. Ja. Jeg skrev et innlegg på Amnesty International sine norske sider på Facebook. Du har gjort det? Det var en kommentartråd rundt den saken, hvor jeg veldig formelt og veldig saklig la frem at jeg føler at de svikter sin jobb ved at de på en måte kun er ute etter mannegruppa Ottar, men de for eksempel var ikke like til stede, for eksempel når han ene tenåringen i Amerika også ble hetsa veldig i norske medier. Ja. Det var en ung gutt i forbindelse med, det ble satt veldig i fokus da, rundt det med Trump, det var ikke det han var der for, det Nei. Var altså en abortsak. Men det som var litt spesielt, var at når jeg la ut innlegget, så kom det et par kommentarer, og plutselig så ble innlegget mitt fjernet. Oi. Og så tenker jeg det at Amnesty International som, og det er litt artig, jeg har, i dag så har jeg faktisk pratet med flere mennesker, pratet med en kompis av oss på treninga. Ja. Jeg har også sendt noen meldinger rundt andre folk jeg kjenner, og så spurt litt om demsis tanker rundt dette her sånn. Og jeg fikk en veldig artig melding nå for litt siden, som starter med at fra Amnesty sin side så står det, går etter selskaper som svikter ytringsfriheten. Alle skal ha muligheten til å opprette og dele ideer og informasjon uten hindringer. Når private selskaper eier plattformene vi kommuniserer på, har de et særskilt ansvar for å beskytte ytringsfriheten til alle som deltar. Dette er Amnesty's ord. Ja, herregud. Men så legger jeg da ut et lite innlegg hvor jeg på en måte saklig legger frem min sak, ja. Og så blir det slettet. Bare der er jo Harbo knebla ytringsfriheten din. Jeg er altså så lei meg for at ikke jeg tok et screenshot av innlegget mitt. Det burde jeg gjort. Ja. Fordi da hadde jeg hatt et fysisk bevis på at de var inne og slettet det. Noe som også var helt uskyldig, som lagde frem kun en mening. Jeg synes det er rart at de som skal være friheten, demokrati og ytringsfrihetens forkjemper og menneskerettighetens forkjemper, de bryter menneskerettighetene til selv ved å slette og sensurere. Det er helt på trynet, vet du. Det er helt på trynet. Ja, det er helt på trynet. Så jeg tror nok at et massivt press har vært lagt fra Amnesty International. Sikkert ikke det eneste, men jeg vil tippe at de har vært hardt inne i bildet og lagt stort press på Facebook. Det er jeg ganske sikker på. Det er ikke så veldig dumt tenkt det der, altså. Det kan fort være dem som står bak, og i hvert fall har vært med å trekke inn noen tråder. Men når vi snakker om ytringsfrihet, da. Nå sitter jeg på Wikipedia nå, og har googlet ordet ytringsfrihet. Mm. Og da tenkte jeg liksom bare å gå gjennom definisjonen på ordet ytringsfrihet, og hva det egentlig betyr i korte trekk. Ytringsfrihet, det omhandler retten til å ytre seg, og til å gi eller å motta informasjon, eller opplysninger da. Uansett hva slags medium man benytter, og uten innblanding fra myndighetene. Mm. Det er det det står. Og her så har jo vi rett og slett blitt kneblet. Altså, vi har jo ikke hatt ytringsfrihet vi nå, når vi blir lagt ned. Når man bruker da, uansett hva slags medium, vårt medium er jo mannegruppa Ottar. Og når de fjerner vårt medium, så har jo ikke vi ytringsfrihet lenger. Og om det er myndighetene som har blandet seg inn, eller hva det er i hvert fall noen som har blandet seg inn da via Facebook, og kneblet vårt medium for ytringsfrihet, og da har jo vår ytringsfrihet helt klart blitt kneblet, og det her er jo veldig alvorlig.
Altså, Norge er jo et land som er kjent for å ha bra ytringsfrihetsverdier, da, for å kunne bruke den betegnelsen her. Ytringsfrihet regnes som en viktig del av et rettssamfunn, og grunnleggende for demokratiet, står det også på Wikipedia. Og når man sier da at det er grunnleggende for demokratiet at vi har ytringsfrihet, så betyr det at det som skjedde da, natt til 24. oktober, det at mannegruppa ble lagt ned nå i 2019, det er et skritt i helt 100% feil retning for demokratiet vårt, og det er noe som vi bør ta utrolig alvorlig, for når du ser på andre nasjoner der ute, så er ikke alle som hva skal jeg si, nyter den samme ytringsfriheten som vi har. Vi skal ikke bevege oss så veldig mye lenger enn til Kina, altså nå er jo det langt nok, det er på andre siden av planeten, men der så har de ikke lov til å bruke Google, nei. Facebook er ikke lov, YouTube er ikke lov, Twitter er ikke lov, for det er ikke lov å ytre seg i det hele tatt, tilfelle man skulle finne på å kritisere myndighetene i Kina, for eksempel. Mm. Og i dag, den 24. oktober, når mannegruppa 8 da ble tatt ned 2 ganger fra Facebook, så kan man jo begynne å si at vi beveger oss litt grann over til kinesiske tilstander. Jeg vil gå så langt som å si at altså, vi er ikke der, men vi er på god vei bortover dit i den retningen nå. For når du ikke har lov til å poste humor lenger, på Facebook, så begynner det å bli alvorlig. Når du ikke har lov til å ha en gruppe menn som har drøy humor i sin lukka gruppe på Facebook, da er det alvorlig. Og det som er litt rart med dette her også, det er jo det at det er kvinnegrupper rundt omkring på nettet. Mm. Det er mange av dem. Det er mange som er svære. Også på Facebook. Veldig mange på Facebook. For eksempel Hønegjørnet, da, for å ta vår søstergruppe. Og jeg skal ikke si noe negativt om Hønegjørnet. Jeg digger den gruppa. Min samboer har vært med der, og jeg har tanta mi er med der. Fet gruppe, veldig lik mannegruppa 8 er. Men innholdet er drøyere enn mannegruppa 8 ers innhold. Det er mye, mye drøyere enn mannegruppa 8 ers innhold. Jeg skulle gjerne vært på den gruppa, faktisk. Ja, jeg skulle lett vært der. Jeg skulle nesten ha vært kvinne bare for å ha vært med. Jeg har lyst til å lage meg en fake-profil. Men det eller en operasjon, Kai. Ja, eller en operasjon, det er jo innenfor det. Men jeg trenger jo ikke operasjon engang i dag, for at jeg kan jo bare identifisere meg som et annet kjønn. Ikke sant? Så det er jo muligheter for meg med en annen profil. Men nok om det, men det jeg skal frem til er jo Hønegjørnet, for eksempel. Det er jo en ren kvinnegruppe, og det må de få lov å ha. Uansett innholdet der, det er helt innenfor. Jeg digger det. Stå sammen, kvinner. Kjemp for deres rett til å ha drøy humor. Og skulle det skjedd noe lignende som dem, så skal vi selvfølgelig kjøre en podcast på det og kjempe for dem sin rett til å ha det samme. Selvfølgelig, men det som er litt rart her, det er jo at Hønegjørnet, de har aldri vært i avisen for drøyt innhold. Hønegjørnet har aldri vært politietterforska for drøyt innhold. Nei. Hønegjørnet har aldri vært en Kripos eller stortingssak, sånn som mannegruppa 8 har vært. Nei. Vi har vært en stortingssak, altså. Det ble nevnt i Stortinget første runden vi hadde i oktober 2016 i media. Da ble det tatt opp i Stortinget hva de skulle gjøre med mannegruppa 8 har. Mm. Det ble sagt på Dagsrevyen og hele pakka. Men ikke nok med det. Når du på en måte da tar og lar en kvinnegruppe da få lov å holde på sånn som du vil, mens mannegrupper blir kneblet og lagt ned og politianmeldt og mediehetsa, sånn som de har gjort med oss i en årrekke, så viser dette her at dette her er jo ikke bare en sak om ytringsfrihet. Dette her er også en mannesak. Også, i høyeste grad? Absolutt i høyeste grad. Så jeg blir litt sånn skremt, jeg da. Dette her er jo, ikke bare har de kneblet ytringsfriheten til det norske folk, men de har også rett og slett begått et likestillingsbrudd da, når de lar kvinnegruppene få lov til å holde på akkurat som de vil, uten at de får noen som helst konsekvenser, mens mannegruppene blir stengt ned. Når det er sagt, så sier jo ikke jeg at du skal gå og stenge Hønegjørnet eller en eller annen kvinnegruppe nå, for det må dem få lov til å ha, men vi må også få lov til å ha våre mannegrupper i fred. Ja, det er veldig viktig det du sier nå. Det som jeg også tenker på når du sier alle disse tingene her, det er det at det er noe positivt oppi dette her sånn. Det betyr jo at mannegruppa Ottar faktisk engasjerer. Veldig. Og i den grad at det faktisk blir tatt opp i Stortinget, det blir omtalt i alle de store mediene,
De aller fleste har en mening rundt det. Så det betyr jo at alt fra humoren vår, men også til det som har vært pratet i, om i podcastene, veldig ofte med mange viktige temaer, det blir hørt på, og det har et nedslagsfelt, og det har en påvirkning. Det som er litt gøy er det at jeg ser jo også bare på at jeg har fått litt meldinger i dag, og jeg fikk faktisk mens vi satt og pratet nå, tilsendt et intervju av, som er av advokat Jon Wessel Aas. Og det som er litt moro er at han skriver jo det at Facebook var i sin fulle rett til å fjerne innlegget, for det var et innlegg fra Per Willy Amundsen i FRP. Mm. Og Wessel Aas, han er spesialist på ytringsfrihet, menneskerettigheter og personvern. Og som han sier at Facebook er, en privat tjenesteyter som lager og håndlever sine egne brukervilkår. Så det vil jo si at ingen av oss har egentlig krav på å si at vi, der skal vi ytre oss, for de er private. Mm. Det som er problematisk, det er jo det som stortingsrepresentanten Amundsen skriver, at prinsipielt er dette dypt problematisk. Om en bare et lite eksempel på hvordan ytringsfriheten trues, Facebook er på mange måter en monopolist. Og her ligger det store problemet. Facebook er den ledende og den absolutt altoverskuende største aktøren hva det gjelder sosial kommunikasjon på internett i dag. Så de styrer faktisk veldig mye av samfunnets oppfatning rundt det her, for eksempel med ytringsfrihet, hvor tanker, ideer og normer, hvor det styres hen, så de har en enorm påvirkning, og det er jo en grunn til at myndigheter har vært inne og gransket. I Amerika så ble jo også Facebook og Mark Zuckerberg gransket. Stemmer det. Så det å si at det ikke er et nødvendigvis problem for ytringsfriheten, det blir litt gærent, for de har så enorm makt. Så jeg tror at det her er på en måte et lite varsko, at en privat aktør kan gå inn og justere og faktisk påvirke folkeopinionen i den grad de har mulighet til, og det skal vi faktisk være litt omtenksomme på i vårt daglige virke. Vi har jo liksom latt Facebook kontrollere veldig mye av livene våre. Ja, se bare på alle vanlige mennesker. Hva gjør folk stort sett i løpet av en dag? Sitter på Facebook. Sikkert 70-80% legger jevnlig ut og poster litt om hverdagen sin. Folk har store diskusjoner, lange samtaler på Facebook. Det er klart at dette er med på å danne meninger, holdninger, også politisk, ikke sant? Hvor styres det, hvordan vi stemmer, alt mulig. Så det er klart at dette er virkelig et angrep på ytringsfriheten, fordi Facebook styrer så mye av den. Ja, og en ting da som jeg må skyte inn angående ytringsfrihet. Vi hadde jo for noen år tilbake noen sånne terrorhandlinger mot en avis i Frankrike, som heter Charlie. Mm. Charlie Hebdo, ja. Ja, Charlie Hebdo. Og det her er jo en sånn satireavis som laget en del karikaturtegninger, da. Mm. Blant annet om profeten Mohammed, som det er mye drøye tegninger. Ja, det er det. Og disse tegningene her, de er jo langt drøyere enn hva mye av innholdet på mannegruppa Ottar er. Og da tenker jeg sånn, en avis da, når de fikk terrorhandlingen imot seg, så går alle avisene sammen, og så trykker de karikaturtegninger av Mohammed på forsiden av samtlige internasjonale og lokale aviser, for å stå sammen og for å vise at vi skal kunne trykke dette her uten at vi skal få en terrorhandling imot oss. Mm. Og når alle trykker det da, så er det for mange aviser til at terroristene kan gå løs på alle, ikke sant? Mm. Så er det sånn, da står man sammen og kjemper om ytringsfrihet. Mm. Og da tenker jeg sånn, vi i mannegruppe 8 her, vi har vært skyldige i noen vitser, det har vi. Mange av gutta har litt drøy humor. Akkurat som karikaturtegningene var drøye, så har vi drøyt innhold noen ganger. Men igjen, ikke så veldig drøyt, for at det er regler på mannegruppa. Masse regler blitt de siste to årene. Men i hvert fall, for å dra et likhetstrekk der, vi ble knebla da, for at vi har lignende innhold som var på forsiden av alle avisene når terroren, herja som verst mot avisene. Og da står de sammen, og alle kjemper for ytringsfriheten. Men i dag, den 24. oktober, når vi blir lagt ned, da jubler alle. Ja. Da skjønner dere ikke, dere som jubler, at det her er et skritt tilbake. Uansett om du har lest at vi er bad guys og rassøl, så er dette her et skikkelig stort skritt tilbake for ytringsfriheten. Ferdig snakka. Ja, det er det. Og en ting oppi det du sier nå, og det er veldig viktig å få med.
når det var det angrepet på, eller angrepet på Charlie Hebdo, mm. så kan jeg også huske at i norske medier så var jo også et felles kollegium av politikere var jo også enige i og uttalte jo veldig klart at dette et angrep på ytringsfriheten. De prøver å stille vår rett til å på en måte trykke det vi ønsker, og så kan man på en måte si det at ok, så det vært en del drøye memes, det har vært en del drøye vitser på mannegruppa. Men igjen, når man da tegner Mohammed som står og tar en gris bakfra, ja. Så kaller man det for en politisk ytring som skal være lov. Det jo rett og slett et bilde av en mann som driver med dyresex. Og jeg vil jo si at det akkurat, om ikke mer drøyt enn veldig mye, enn det meste som har tatt ut på mannegruppa også. Sykt godt poeng, og en ting til da, det hets mot muslimer, ja. Og det mobbing. Yes. Og så blir vi da kastet under bussen for mobbing når vi har vårt innhold mot for eksempel politikere. Ja. Og så kan jeg også, jeg skjønner at oppstandelsen mot det anslaget mot Charlie Hebdo mye større enn hva som skjer mot mannegruppa, fordi det har en fullstendig annen menneskelig kostnad. Men prinsippen her det samme. Og det viktige var jo i den saken med Charlie Hebdo var at man tok opp vi kan ikke la ytringsfriheten bli ødelagt fordi den så viktig for demokratiet og fordi at den menneskelige kostnaden her ikke så stor så det plutselig ingen som bryr seg om det og for det oppe i Norge hvor vi har det så bra ja. Men det jo like viktig at Amnesty tydelig i dette her sånn, det like viktig at politikerne like tydelige for det fortsatt ytringsfriheten som under angrep mm. og den like viktig uansett hvilken kostnad den har menneskelig sett. Fordi hvis vi begynner å gi slipp på det prinsippet vårt i denne saken, så vil det flytte grenser. Grenseflytting fryktelig farlig. Når vi flytter grenser inni oss, så åpner vi opp for mer og mer drøye ting. Mm. Og det tror jeg et dårlig tegn. Jeg ønsker ikke at mine barn skal vokse opp i et samfunn hvor vi hele tiden flytter grenser for hva som Du tenker på å stramme inn? Jeg tenker ikke på å stramme inn. Jeg tenker mer på at vi skal være bevisst på faktisk. Vi skal være veldig bevisst på ytringsfriheten vår. Mm. Den viktig å hegne om. Og selv om ikke den menneskelige kostnaden i det samme perspektivet som det var med Charlie Hebdo, så den fortsatt akkurat like viktig i denne saken. Ja, og det som jeg tenker da, for du snakker jo om den menneskelige kostnaden, og det selvfølgelig jo i form av menneskeliv da, i terrorhandlinger. Ja. Mm. Men hvis du tenker på antall mennesker som rammet av det som nå skjedde natt til 24. oktober, ja. Da snakker vi om nedleggelsen av mannegruppa Ottar, ja. Så vil jeg tørre å påstå at det flere mennesker rammet av internetsensur enn hva som blir rammet når avisene ja. Får terror mot seg. For at det det. Når du skremmer media, så skremmer du alle mennesker som jobber med media. Mm. Og det nå selvfølgelig noen millioner mennesker som jobber med media rundt omkring i verden mm. som rammet. Men når vi snakker om å sensurere alle på internett, mm. sånn som de i ferd med å gjøre nå, så du på en måte med på å kneble ytringsfriheten til milliarder av mennesker. Så ja, dette her faktisk større enn Charlie Hebdo. Eller, ja, det det. Og, jeg vil påstå det, altså. Og det andre ting, sånn som, jeg må jo si det at det jo tankekors, fordi det, som vi nevnte i sted, så har faktisk enkelte menn fått hjelp av mannegruppa Ottar, men som har vært i dypt fortvilet situasjoner. Masse. Og det at man da legger ned mannegruppa, hva vet vi om det kan faktisk føre til at en som kanskje sitter og tenker på det livet sitt, gjør det nettopp fordi han ikke har noen å prate med. Og jeg sier ikke nødvendigvis at, jeg prøver ikke å si at mannegruppa helt nødvendig for at folk ikke skal ta livet sitt, men vi vet at vi faktisk har hatt en funksjon på det området. Folk, det har hjelpet andre. Folk ventilerer på sånne grupper. Helt riktig. Og både du og Aron har jo vært kontaktet av mennesker som har sagt rett ut, jeg har vært i en fryktelig vanskelig situasjon, dere hjelper meg. Jeg tror flere ganger hver måned så det mennesker som skriver til meg om at, vet du hva, jeg har vært langt nede. Mm. Jeg hører mye på podcastene deres. Jeg hører på mange andre mennesker dere har med som har vært langt nede. Å høre de historiene deres, de inspirerer meg til å bare fortsette livet mitt, til å kjempe for å kanskje se barna mine. Mannegruppa gjør at min dag mye bedre å være i. Og så jeg helt 100% sikker på at vi forebygger ganske mange selvmord hvert eneste år. Ja, det jeg 100% enig med deg i. Og hvis du ser litt på den del av de podcastene som har vært, som du har hatt, Guy, det faktisk vært tatt opp en del gode temaer. Altså nå sist, du hadde jo nå nylig en om barneloven. Barneloven, ja. Ja, med mannsforum. Det har vært om likestilling,
Ja. Transseksuelle. Altså, det tar opp veldig mange viktige temaer i samfunnet vårt. Ja. Vi har jo hatt psykolog Dag Furuholmen med for å hjelpe de som virkelig sliter. Da sitter på en måte jeg og min co-host Aron og mer eller mindre har en psykologtime med en psykolog, og vi spør om ting som vi føler kanskje alle trenger et svar på. Ja. Det er mange sånne temaer, og det er mange mennesker som har slitet mye mer enn hva de fleste gjør, og som har kommet seg opp på beina igjen. Mm. Mange inspirerende historier, så podcasten vår er viktig. Men gruppa er også viktig, altså. Folk kommuniserer. Riktig. Det er jo det som har vært grunnlaget for podcasten. Ja. Det er det som har vært bindeleddet, og vi vet at Facebook i dag er så viktig i den sosiale kommunikasjonen, og den vil fortsette å være. Helt klart. Og det å stenge ned av mannegruppa på Facebook, det tar jo bort noe av det nedslagsfeltet og måten å kommunisere med medlemmene på. Podcasten vil jo selvfølgelig bestå, og mannegruppa sier vil bestå, men det er allikevel et minus. Et skikkelig slag i trynet. Det som er fryktelig, vel, spennende og gøy og inspirerende å se, har jo vært at veldig mange av de kommentarene jeg har lest i kommentarfeltene rundt om på både Facebook i dag og andre steder, så er det et stort antall kvinner faktisk, ja, som går ut og forsvarer MGO. Og det er veldig mange som også sier at slapp av, vi kommer tilbake igjen. Så ja, dette engasjerer, og det er veldig mange der ute som faktisk synes dette her er veldig ille. Og det synes jeg gir et veldig godt håp da, om at ikke alt er ute å kjøre. Men det er klart at det å legge ned en gruppe med 72 000 mennesker, det er et betydelig slag. Skikkelig slag. Og det er ikke slag i trynet engang, det er slag i balla. Ja, det er rett i balla. Jeg kjenner det faktisk nå. Jeg kjenner det i sekken når jeg snakker nå. Men en ting også som jeg har lyst til å ta opp når det gjelder ytringsfrihet, da, som er en måte å kneblås på, det er jo det at det blir veldig ofte stemplet som hets nå i 2019 og i moderne tid. Da snakker jeg om de 2, 3, 4 siste årene. Hvis du kritiserer en politiker da, i form av en meme, litt sånn som Charlie Hebdo gjorde med sine karikaturtegninger, hvis vi gjør noe lignende på nettet da, for eksempel har en Lan Marie-meme, altså en meme for dere som ikke er så internettkjente, det er et bilde med tekst over, gjerne en vits, som står med kort sagt hvite bokstaver over et bilde. Erna Solberg for eksempel, Siv Jensen, alle politikere får memes laget om seg som florerer på internett. Men det har i de siste årene nå blitt oftere karakterisert som mobbing i stedet for politisk satire som egentlig det burde vært formulert som når vi prater om det på folkemunnet. Og det er også en bekymring da som jeg har da, at de er jo, altså Kina for eksempel, de har jo stengt ned Google, Facebook, Twitter og så videre for at de er redd for kritikk mot myndighetene. Men når det kommer sånne kampanjer da, mot hets av for eksempel Erna, og spesielt da kvinnelige politikere, Lan Marie og så videre, altså når vi da stempler alt satire som kommer mot dem som hets, så er det også med å kneble ytringsfriheten, på grunn av da er det nesten ikke lov lenger å kritisere Erna, eller dra en satirisk vits, for da er ikke det lov, for at da er du mobber, og da ser alle på deg som et asshole, og du kan til og med risikere at hvis du skriver det på nett, så får du det trygt på VG, og alle hater deg, du mister jobben, du blir en dust på foreldremøtet til barna dine, som alle ser på rart, litt sånn som folk ser på meg nå. Men ikke sant, når det skjer da, så tør ikke folk lenger å ytre hva de vil politisk, på grunn av at det kan få konsekvenser. Og igjen, vi er med på å vri, hva skal jeg si, korken rundt så hardt på ytringsfriheten, at vi tør snart ikke å åpne og lokke opp og si hva vi føler lenger. Det er skremmende. Det er skikkelig skremmende. Det er kjempeskremmende, og jeg synes det er en fin ting å ta inn det her med når mannegruppa først smalt i media rundt disse barnevitsene. Ja. Babyvits var det, ja. Det gjør jo enda bedre. Dead baby jokes er det heter på fagspråket, hvis vi skal inn på humorfagspråket. Ja, ikke sant? Og dette er ikke noe som mannegruppa finner på. Nei, det er jo ikke det. Gjør et Google-søk, dead baby jokes, ja. Og vi fant ikke på det, altså. Nei. Men en annen ting, jeg husker jo så godt at da gikk det jo faktisk, da var det jo faktisk omtalt også i media at det enkelte da faktisk sa til vennene sine at sendte meg melding at hvis du er medlem av mannegruppa Ottar, så sletter jeg deg som venn på Facebook, eller da vil jeg ikke være kompisen din lenger, eller ja. En del mannfolk. Jeg har selv personlig hørt menn som sa at jeg gikk ut av gruppa fordi at kona mi sa jeg ikke fikk lov til å være der. Det er mange sånne. Og jeg tenker at
for det første så sier det jo litt om, om strukturen i altså alt fra parforhold til venneforhold til arbeidsforhold. Det at noen skal si at jeg, altså jeg truer deg med å ikke ville være venn din hvis du medlem der, det jo virkelig å kneble menneskers ytringsfrihet. Mm. Det at det har en så stor inngripen i vårt privatliv, det akkurat som du sier nå, det vi påvirker, det kan jo påvirke måten du stemmer på, meninger som kanskje hadde vært viktige å få fram, som blir kneblet, og det synes jeg skremmende. Jeg synes det fryktelig skremmende, og det er enda verre at medier på en måte, når det da smalt, på en måte fyrer opp under det, og fortsetter å la MGO stå som en sånn stygg liten satan i hjørnet, og så liksom hele tiden la oss ha det stempelet, fordi det er faktisk veldig mange, det blir uttalt veldig mange fornuftige ytringer også. Selvfølgelig, det er det det gjør. Og det er en stemme som bør høres. Ja. Så du har jo tatt meg inn som moderator i gruppa, og jeg har gjort meg en tanker underveis når jeg har av og til sittet og godkjent, og også avvist av innlegg, for vi avviser faktisk fryktelig mange innlegg. Og brukere som søker godkjenning. Yes. Og vi, brukere som er der, som bryter lovene. Vi har 6,7-8,000 yes. mennesker på blokkeringsliste. Yes, og vi sparker dem over en lav sko hvis de bryter på det. Ja. Men jeg har også sittet der og tenkt meg om at et godt eksempel er jo det at personlig så er jeg fullstendig imot narkotika, og jeg er veldig imot også legalisering av cannabis. Mhm. Men jeg har jo også godkjent innlegg som har kommet, som har dreid seg rundt cannabis, fordi at selv om jeg personlig er imot det, så har jeg ingen rett til å styre hva et annet menneske mener. Så lenge det ikke er en oppfordring til kriminalitet, eller handlinger som bryter med normer og altså, de samfunnsstrukturene som vi har satt, så har jeg ingen rett til å kneble det menneskets mening. Mm. Jeg synes det var kjempegøy. Er bra poeng altså. Ja, og det her tar oss litt tilbake til den tida. Dette her er litt sånn som når Utøya er, eller når Utøya er, nå er jeg litt dårlig til å formulere meg. Det har vært en lang dag. Ja. Hver 22. juli så ja. Er det veldig mange Utøya-vitser på mannegruppa. Ja. Jeg er ikke veldig fan av Utøya-vitser. Det er svårt for meg som nordmann å se de vitsene hagle den 22. juli. Og det samme gjelder egentlig kvinnedagen. Jeg synes ja. Det er kjipt å se at det hagler kvinnevitser og alt sånt, de dagene der. Mm. Jeg mener de bør hylles, og jeg mener offrene for Utøya bør hylles. Jeg gråter inni meg når vi snakker om det nå nesten. Ja. Det er forferdelig svårt, men jeg kan ikke begynne å sensurere den type innhold og lage egne regler. Jeg kan ikke lage Utøya-vitser, det er ikke lov. Kvinnevitser, det er ikke lov. Mm. Ditt og datt er ikke lov. For hvis jeg begynner å sette opp et sånt regelsett som det på min mannegruppe som jeg har grunnlagt, så er jeg med på å kneble ytringsfriheten. Ja, det er det. Så selv om, så som du nevnte nå nettopp, selv om jeg ikke er dødsfan av den type innhold, så kan vi ikke begynne å sensurere på den måten. Jeg mener at Facebook burde følt norske lover og regler. Mm. Og det er ikke noe lov mot å dra en Utøya-vits. Du blir ikke straffet for det. Det er oppfordring til kriminalitet og oppfordring til lovbrudd som er straffbart, eller trusler. Og den type innhold, det sletter vi med en gang på mannegruppa, og da blir vedkommende kastet ut og blokkert. Mm. Så vi tar det ganske alvorlig, og de siste 2-3 årene også, så har vi begynt å følge Facebook sine standarder også. Ja. Så vårt regelsett har vært egentlig så strengt som det går an å få det på norsk internett, altså. Ja, det er det, og jeg tror kanskje folk hadde blitt overrasket når de hadde visst hvor mye tid du og vi som moderatorer faktisk bruker på å sitte og leite gjennom for å prøve å holde det her ryddig. Ja. Og det er jo, det bør jo komme fram, at vi faktisk tar det ansvaret, Kai. Vi tar det veldig alvorlig, altså. Jeg satt i dag, og jeg husker fra min barndom på skolen, så var det en ting som faktisk jeg alltid har likt veldig godt, og det var, alle har jo sikkert hørt om Voltaire. Hva da, Voltaire? Voltaire, ja. Dette er jo en av... Er det flaut av meg ikke har hørt om det? Ja, litt rammer så er det det. Hva er det for noe egentlig for sånn folk skjønner? Voltaire heter egentlig François-Marie Arouet. Han hadde et utsagn, de aller fleste tror det er han som hadde utsagnet, det er han som er kjent for utsagnet, og det går som følger. Jeg deler ikke dine meninger,
men jeg beredt til å dø for din rett til å hevde dem. Det har vært, han var en veldig sterk forkjemper for ytringsfrihet og var en stor samfunnskritiker. Nå var det ikke han som egentlig hadde dette. Det var en som heter Evelyn Beatrice Hall som sammenfattet hans meninger i den nesten 130 år etter han døde. Men ja. Poenget er at dette her har blitt et episk slagord som benyttes av historikere og er et veldig godt tegn på det å kjempe for ytringsfriheten. Mm. Vi skal hegne om den. Vi skal faktisk gå så langt som å si at jeg er villig til å dø for din rett og ha dine meninger. Mm. Fordi det er en så stor grunnpilar i demokratiet vårt. Og hvorfor er dette så viktig? Jo, fordi ta da for eksempel 22. juli. Jeg synes det er et utrolig godt eksempel på et godt demokrati. Det var et så massivt angrep på hele det norske folk, utført av en av våre egne. Ja, så flaut. Ja, men spesielt på grunn av de fleste da på Facebook brukte Facebook for å kaste islamister under bussen og så peke på de utlendingene som vi har utenfor grensene. Ja. Det var veldig mange som skrev «Steng grensene!» ja. Og så var det faen meg en som heter Anders. Ja, det er akkurat det der. Og jeg husker når alle disse kom, jeg husker jeg var på jobb når det skjedde, og det var altså så grusomt å følge den utviklingen. Ja. Og jeg så kommentaren som kom, og jeg tenkte at her er det lurt å vente, for jeg er ikke så sikker på at det er ekstreme muslimer som står bak dette. Jeg holdt kjeft som bare det. Og det verste var at det var mange, hva skal jeg si, av utlandsk opprinnelse som fikk juling rundt omkring. Ja. Men, i de timene før vi visste at det var ABB som sto bak det. Det som er veldig spesielt med den saken, det er det at det fikk faktisk fram noe av det absolutt verste i enkelte mennesker. Men kollektivt så synes jeg også at det viser også hvor bra demokratiet er. For hva skjedde i etterkant? I stedet for å møte, hva begynte folk å oppfordre til? Ikke møte dette med hat, ikke møte med vold. Vi kan ikke møte sånne handlinger med gjengjeldelse og hat. Vi er nødt til å møte med kjærlighet. Ja, og det gjorde vi. Det gjorde vi. Så du det menneskehavet som var i Oslo i etterkant? Ja, det var magisk. Og så tenker jeg at det er jo faktisk demokratiet vårt som gir oss muligheten til å overleve som samfunn på den måten vi gjorde det. Og dette er verdi vi virkelig skal kjempe for, Kai. Ja, det er hjertet av å være norsk. Helt riktig. Og, men ikke bare å være norsk, det å være et medmenneske på den planeten her. Ja. Og derav også at Norge også går ut og har en så tydelig rolle når det gjelder konflikter rundt om i verden. Vet du hva, jeg synes vi skal være stolt av det. Vi skal ikke egentlig sitte oss og si at nei, nå drar vi det langt, eller dette blir mye. Dette er realiteten. Vi har en stemme utad, vi har et velfungerende samfunn, la oss hegne om den ytringsfriheten, la oss hegne om demokratiet, og la oss vise det utad, fordi det vil ha en påvirkningskraft. Og jeg tror dette her er fryktelig viktig, at vi alle sammen faktisk, at vi i hvert fall gjør oss en mening om det. Dere trenger ikke være enige med oss, men ha i hvert fall en mening om det, og støtt opp om at ytringsfrihet og demokrati er faktisk veldig viktig. Helt enig, og i dag så har jo jeg blitt kontaktet av mange medier. Vi har vært i Aftenposten, vi har vært i VG, vi har vel nesten vært i det som kan krype og gå av aviser. Og det som er litt spesielt er at de fleste intervjuene har vært ganske positive i forhold til ytringsfrihet. VG trykket et ganske greit innlegg om oss, synes jeg, uten at vi ble vinklet negativt på noen måte. Mm. Egentlig, de fleste medier var ganske objektive, og vi kom fram som vi omtrent var et medie selv. Mm. Og det er positivt. Veldig respekt til VG og alle de andre som har trykket dette her på en grei måte. Mm. Men, og her kommer mennene. Det er faktisk en avis der ute som heter abcnyheter.no. Og dette her er dritflaut. Dette her er dritflaut. Jeg vet ikke om det er en satireavis eller hva det her er, men de har en nyhetssjef som heter David Stenerud. En litt sånn eldre, litt sinna feminist, holdt jeg på å si. Det er en mann da. Men han har skrivet et innlegg om oss da. Jeg vet ikke hvor svær ABC-avisen er, eller abcnyheter.no heter det. Men overskriften er «Mannegruppa Ottar er stengt. Buhu!» Det er overskriften. Og så står det bilder av mannegruppa, og så står det bilder av Lan Marie, Nora Mørk og Paradise Hotel. Alle de tre står utenfor.
Og så står det, dette et slag i trynet for ytringsfriheten, suttrer mannegruppa-sjefen etter at Facebook nå har stengt forumet for godt. Mm. Og så skriver han, ja, for hva skal sinte, unge og middelaldrende menn ønske jenter og kvinner voldtatt og drept nå? Eller hvor skal de ønske dem voldtatt og drept? Altså, det så sjukt. Altså, har ikke han skjønt noen ting? Jeg mener, ok, oi. David Stenerød, du fortjener en high five. Jeg vet hva jeg synes. En high five i trynet, ja. Med en stol! David, du skikkelig tulling. Du har ikke skjønt noen ting av hva mannegruppa Ottar dreier seg om. Altså, du drar alle over en kam og generaliserer en hel gruppe på grunn av at vi har vært i media for hva noen få mennesker har ytret. Ja. Du som nyhetssjef, gratulerer! Gratulerer! Det helt magisk, David Stenerød. Nei, det er helt... Altså, den artikkelen der, den må dere bare lese. ABC-nyheter. Den heter Mannegruppa Ottar er stengt, buhu. Du må bare lese den, du som sitter og hører på nå. Jeg vet ikke om det en seriøs avis eller om det satire, men det så dårlig at jeg ler, ræva mi ler av den avisen din. Ja, hvis det der seriøst ment, så da synes jeg fryktelig synd på den mannen, stakkars. Ja, og, det bare til å le av, Kai. Ja, han tar og liksom, hver eneste ting jeg sier til VG har han liksom brytet ned, og mobba imellom setningene da. Her har han et sitat av meg. Jeg sier dette her. Jeg synes det synd. Vi har hatt et mye strengere regelsett vi har fulgt de siste par årene. Det ingenting som postes her som ikke kunne vært vist på storskjerm i lunsjen. Det sa jeg til VG. Mm. Og da skriver han etter at han skriver det sitatet. Eller, det var vel rett etter valget i høst, men pytt. Er det mulig? Akkurat som vi strammet regelsettet opp i høst. Vi har ikke forandret noen ting i høst. Vi strammet opp regelsettet vårt i oktober 2016, når vi var i media da. Så du må sjekke fakta når du nyhetssjef. For at abcnyheter.no, det er en ordentlig søppelavis. Og nå er jeg litt sånn, nå ødelegger jeg litt seriøsiteten til hva vi har bygd opp her, men... Greit, sånne søppelaviser må også få lov til å eksistere. Det sikkert noen som liker det også. Ytringsfriheten gjør jo at de må også kunne ha en rett til å eksistere, men ikke sutter over at vi sutter, for det er dobbelt moral. Det er og ikke hets meg på grunn av noen i mannegruppa har hetsa, for det er også dobbelt moral. Ja, vet du hva? Det synes jeg. Det der var helt, bare helt perfekt sagt, Kai. Ja, så husk på det når du... Når du hetser mannegruppa Ottar, eller hetser noen i mannegruppa Ottar, for at noen har hetsa i mannegruppa Ottar, så blir jo det litt sånn flaut, gjør ikke det? Ja, vet du hva, det her, jeg må jo bare... Jeg husker, jeg ble jo så drapstrua, vet du, etter oktober 2016. Jeg fikk masse drapstrusler. Herlig, altså. Og vet du hvorfor jeg fikk dem? Nei. For at noen hadde blitt drapstrua i mannegruppa Ottar. Ja. Det er så mange smarte mennesker der ute, og mange av dem hater mannegruppa Ottar. Vet du hva? Og det må de få lov til, de må gjerne. Og igjen, dette er ytringsfrihet. Selvsagt kan de få lov til å hate oss. Selvfølgelig, du kan hate meg så mye du vil. De skal få lov til å mene hva de vil, hvis, og han. Ja, ikke tro med å skyte meg bare. Nei, og det er også et godt poeng, for du har faktisk fått en del trusler. Ja, tenk om noen hadde skytet meg. Jeg hadde blitt martyr. Ja, det hadde stått bilder av meg i alle bøker, og det hadde blitt så stort. Det er nærliggende å skulle si at du nesten hadde vært som Jesus, men da får vi jo hele kirken og det kristne samfunnet til oss også, og det kan vi ikke risikere. Jesus Eriksen, ja. Jesus Eriksen, navn, ja. Ja, det der var kanskje litt farlig å si. Ja. Men på, igjen, vet du hva? Han skal få lov til å mene hva han vil. Jeg bare merker meg måten han omtaler oss på, og jeg må jo si at egentlig så burde jeg bli veldig provosert i det han sier, fordi at... Han impliserer jo at jeg skulle hatt en eller annen form for ønske om å voldta og drepe kvinner, og jeg tenker at det er egentlig veldig personlig fornærmende, men en sånn uttalelse som det, måten han skriver på, hersketeknikker, det er ren hetsing, og det er ren uthenging, så tenker jeg at jeg har ikke tenkt å gi han noe legitimitet ved å ta han alvorlig. Nei, men du, ikke er det egentlig. Hadde han skrivet det på en annen måte, skulle jeg sagt det at, hei kompis, da skal jeg faktisk høre på meningen dine, men det her blir bare for, det blir for platt, det blir for dumt, og det blir noe som egentlig ikke har noen ting å gjøre i en konstruktiv offentlig debatt, hvertfall. Nei, og det er som jeg sa i sted, han fortjener bare en high five i trynet med stol.
Og det var ikke en trussel, det var en vits. Det var en vits. Hvis noen lurte, og det er litt der problemet ligger da. Folk klarer ikke å skille. Men da runder vi av. Husk å sjekke hva som skjer med mannegruppa på mannegruppa8ar.com. Følg oss på Instagram, alfakrøll, mannegruppa. Følg gjerne meg på Instagram også, alfakrøll, Kai Myhre Eriksen med to S-er. Jan Kåre, hvor kan de følge deg? Meg kan de følge på Instagram på alfakrøll Jan Undrum. Eller om noen har lyst til å legge meg til på Snap, så er jeg vulpus vulpus 01. Ja, husk også å følge mannegruppa på Snap. Det er mannegruppa Otar. Vi er på YouTube, søk på mannegruppa Otar. Og så har vi et forum oppe som du gjerne kan gå inn og poste litt drøyere ting på enn hva det er lov på Facebook. Og da finner du det forumet på mannegruppaottar.com. Der vil vi ha nyheter hele tiden, alt mulig om hva som foregår nå, pluss andre memes og alt mulig vil du finne der. Så gå og sjekk det ut. Og da skal ikke vi bruke så mye mer av tida di til deg som hører på nå. Jeg regner med at du har mer fornuftige ting å gjøre. Kanskje finne en ny gruppe å følge. Men det er vel ingen gang i historien det har passet bedre med å avslutte med det vi vanligvis pleier å avslutte med, Kai, enn det vi skal gjøre nå. Nei, og det er jo Ottar-brølet. Og når det er sagt, så har vi ikke tenkt å gi oss. Vi har ikke tenkt å slutte med mannegruppa Ottar. Så ikke slutt å leite etter gruppa. Nei. Gå på mannegruppa.com, så finner du ut hvor gruppa faktisk er akkurat nå. Den blir sikkert lagt ned hver dag i mange dager, men vi kommer til å legge den opp igjen med jevne mellomrom. Vi gir oss ikke, vi altså. Og støtt oss gjerne ved å dele for eksempel innlegg, det som blir skrivet om ting. Få meningen av det ut her. Kjemp litt for ytringsfriheten ved om du er enig med oss eller ikke. Så kjemp hvertfall for ytringsfriheten. Ja, det er viktig. Ytringsfriheten er det viktigste, og det er viktigere enn mannegruppa Ottar. Oh, ja. Og dette her er mye større enn oss. Det er større enn deg som hører på, det er større enn meg. Dette er en kamp som er i ferd med å gå i feil retning. Vi tapte denne striden, men vi har ikke tapt krigen. Helt riktig. Og med det så skal vi kjøre et Ottar-brøl, som vi alltid gjør. Og da håper jeg dere der hjemme også er med på kampropet vårt, for nå trenger vi det virkelig. 4, 3, 2, 1. Ottar! Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar.